så fylles det på med bra folk! Vildig Sandble da, som er sterkest og best i lufta. Så er det Bjerve på bakre. Lager kanon! Inn i boks! Inn i boks! Nissekål. Ja. Dale da. Utfordre. Går det litt for tregt? Ja. Det ble for svart. Det ser ut som det skal bli et skudd. Det blir det. GT Soli, det var vel ikke meningen, men OK. Så er det avslutning, og det går i tvellingen! Og Sætre står igjen for bortelaget. Og det er godt slått det også. Ja, det er godt slått igjen. Kjem... Knudsen på bakre, får ikke Knudsen. Ja, det er god prestasjon. Tida når Eliteserien har ferie, og så er det Knudsen som står Nardo godt. Min andre ballen, Soli utfordrer. Kjesse rundt. Det er Dale. Ja, ah, der er en litt heldig. Martinus. Soli som er med frem igjen, og så er det Engan mot Knudsen! Det er Knudsen og Engan jager, så er det Lysvåg som prøver skuddet. Som ligger poenget bak KFU, Oslo, Hødd og Kjelsås. Det er de fire lagene som skiller seg ut. Ja, det... Så rotes det der da, hva som skjer da? Overtall Nardo. Og nå er det en stor mulighet for Knudsen. Der er da Silva på riktig plass. Ja, og så fylles det på med folk. Vinje da. Et godt slått innlegg til Frønes. Reginusen. Ja, der er Tokstad! Leine kommer på bakre stolpe. Ballen mot Leine som treffer. Ja, Hus som legger inn. Stensø som kom på løpetrafikken. Husby prøver skuddet. Hjørneflagget. Så er det Vingel som får ballen innenfor 16. Hva gjør du, Vingel? Gjør det alene. Der er da Silva. Ja.